Tusen takk, kjære alle sammen, kamerater, kjære polske, kjære norske fagforeningskamerater. Tusen takk for at dere har møtt fram for å si at vi slår ring om et seriøst arbeidsliv og faglige rettigheter for alle. Gjennom arbeiderbevegelsens 150 år lange historie i Norge, så har vi møttes på denne måten gang etter gang. Vi har fremmet krav om tariffavtale, og vi har vunnet fram. Vi har fremmet krav om forutsigbarhet for arbeid og for inntekt, og vi har vunnet fram. Vi har fremmet krav om likebehandling av arbeidsfolk, uavhengig av om de er nordmenn, svensker, finner eller polakker. Og vi har vunnet fram hver eneste gang. Og hvis eierne av Norse Production og Sekkingstad tror at de denne gangen skal være et unntak, så skal de gå på en solid lærepenge. For kjære venner, når denne kampen er over, da skal vi stå igjen med tariffavtale. Og med lik behandling av norske og polske ansatte. Og dere vet, det er ikke bare vi her i dag som står bak dette kravet. Jeg vil si til dere, kjære venner, dere har nesten 1 million LO-medlemmer i ryggen. Internasjonal fagbevegelse med solidaritet med arbeidsfolk over hele verden i andre deler av Europa har alltid vært fagbevegelsens adelsmerke. Og da EU ble utvidet med 8 nye medlemsland i 2004, så innebar det at Norge ble en del av et større arbeidsmarked gjennom EØS-avtalen. Norsk fagbevegelsens kontante beskjed den gangen var: velkommen. Velkommen skal dere være. Vi håper dere vil trives her. Vi håper det kan føre til forbrødring, til vennskap, til ekteskap og til samhold mellom folk og land, som i alt for mange år ble holdt adskilt av et jernteppe gjennom Europa. Men så hadde vi en beskjed til. Norske lønns- og arbeidsvilkår skal gjelde for alle i Norge. Vi kan ikke ha det sånn i dette landet at arbeidsgivere kan presse ansatte til elendige lønns- og arbeidsvilkår fordi de ikke er norske. Og i de 13 årene som har gått siden østutvidelsen, har vi hatt mange kamper mot arbeidsgivere som skaper et useriøst arbeidsliv. Noe av det som har gjort det vanskelig, det er at mange av arbeiderne som kommer hit, fra Baltikum, fra Spania, eller Polen, eller Sverige, ikke alltid er så lett å organisere, av mange grunner. Men dere vet at organisering er grunnlaget for kampen for egne rettigheter. For det er når man er organisert at vi kan heve stemmen uten å være redde for å bli straffet. Det er når vi er organiserte sammen med andre at vi har styrke til å tvinge fram sine krav. Og derfor så blir jeg glad, optimistisk, når jeg ser så mange flotte folk stå sammen i en forening, klare til å streike for sine rettigheter. Og jeg kan forsikre dere, kjære venner, jeg kan forsikre dere, med NNN og LO i ryggen,
så kan vi holde ut så lenge det skal være. Vi kommer ikke til å gi oss før tariffavtalen på plass. Så vil jeg minne dere om at det bare et halvt år siden 6 modige polske arbeidere som var ansatt i bemanningsselskapet Clockwork vant en knusende seier over arbeidsgiverne i Bergen tingrett. De var ansatt på såkalte nulltimerskontrakter. Retten sa at det var ulovlige midlertidige stillinger. Kjære venner, vi skal ta kamp for kamp, streik for streik, rettsak for rettsak, og vi skal sikre at alle som jobber her i Norge skal ha rett til en trygg jobb og en sikker inntekt, og at de skal kunne kreve sin rett. Og derfor står norsk fagbevegelse samlet bak dere, 70 modige ansatte i Norse Production som ute i streik her i dag. Kjære venner, la meg avslutte med å si, det mye som står på spill, men denne kampen, kjære venner, denne kampen skal vi vinne. Takk skal dere ha.